아, 스피드 투 데스. Hva faen? Hvordan ser Firesten? Null. Let's go. Er faktisk 25. Easy. Jeg er sikker på at jeg fikk to XP. Fikk ganske mye av dynga, tror jeg. Super fysings. Skal du fem linker, det? Gratis. Så dårlig. Hva er det her for noe utsekslig gang? Shit, det er... Kan du lipe der? Leave party. Jeg har egentlig lyst til å gå sword så bare så jeg kan lipe. Ok, det her er skummelt. Men jeg tegner ikke på sånn fett mye rødt og hvit blå og... Gud, og hvit, nei. Blått. Ok, det her er skummelt. Hehehe